Ja, hjertelig velkommen til en direktesending fra TV-bloggen, holdt jeg på å si. Det er fra Kaffe-bloggen. Det er et litt uvanlig tidspunkt. De fleste forventer vel å se Kaffe-bloggen direkte klokka 20. Noen hørte vel i går at jeg sa at den skulle komme 1945. Men som mange vet, så er jo Bar Balthazar stengt, og det er mange venner vi ikke har truffet på lenge. Og det siste nå er at vi har blitt invitert ut til å treffe en del av disse vennene fra Bar Balthazar. Så vi skal av gårde allerede når klokka er 7. Så jeg har sagt tidligere at jeg kan ha direkte sending fra en bar, men jeg kan ikke akkurat ha direkte sending fra der vi skal i dag. Det ville vært direkte uhøflig. Dessuten så ville det også vært så mye støy at det hadde vært vanskelig. Ja, men se, da var sendingen slutt, eller premieren slutt, og da går jeg ut ifra at det etter hvert kommer noen varsler til folk som har sett på om at det er en ny stream i gang. Skal vi se om det har kommet noe varsel her? Ja, det har det. Så kan jeg høre hvordan lyden høres ut, og det høres greit ut. Så ser alt i orden ut, bortsett fra at det ikke er noen som ser på foreløpig da. Men det jeg er jo ikke så løye da, for det var jo veldig få som var forberedt på at det skulle komme noe direkte sending akkurat nå. Jeg kommer til å fortsette med det, tror jeg, å ta direkte sendingen direkte i fortsettelsen av Kaffe-bloggen, sånn at man kan fortsette å diskutere de tingene som var i Kaffe-bloggen. Og så på dager hvor jeg har tid, så kommer det en direkte sending sånn, skal vi si klokka 8, eller kvart på 8, etter Dagsrevyen. Det kan være greit å diskutere de tingene som har vært i Dagsrevyen i og for seg. Det siste nye nå er jo at det visst har vært islamsk terror i Norge. Denne knivstikkingen på en Kiwi-butikk er visst nok islamistisk terror. Så det er så vidt jeg vet første gang det har vært islamistisk terror i Norge. Vi håper at det ikke er noe som blir en vane. Men så er det noe lyd jeg hører på her som jeg ikke liker å høre på. Sånt der var den av. Ja, fremdeles er det ingen som har klart å komme seg over til Kaffe-bloggen direkte. Men det er bare det at det er helt umulig for meg i dag også å være her når klokka er 21.45, sånn som jeg sa i går. Jeg varmer opp til at vi skal ut og drikke en øl her. Ja, der var Ove. Hei, Ove. Det er bra. Det kjekt at det er noen. Ja, nå kom det enda en. Noen ser på. Det er veldig lite. Hei, Finn. Hei, Finn. God dag. Det er veldig lite håndfast om den der påståtte islamistiske terroren i Oslo. Så vi skal vel egentlig ikke snakke noe særlig om det, for vi vet noe mer. Jeg hørte akkurat nettopp nå på siste oppdateringen på radio når klokka var 17. Og de vet jo veldig lite da, men han hevder i hvert fall det han, gjerningsmannen. Og offeret står det vist riktig dårlig til med, så får jeg bare håpe at hun overlever da, stakkars dame, tilfeldig offer for islamsk terror i Norge. Hva skyldes tidlig direkte sending i dag, Finn? Jo, det skyldes, jeg har allerede sagt det da, men det fikk jo du med deg, for da var det null seere.
Nei, det skyldes det at Bar Baltasar jo stengt. Og det var en del venner som vi bare traff på Bar Baltasar. Så nå i dag så ble vi via Facebook inviterte til å gå på en plass og treffes. Alle med gode venner fra Bar Baltasar som ikke har noe felles møteplass lenger. Jeg vet ikke om sant de også kom. Jeg håper det, men jeg tror ikke det. For han stengte jo på grunn av helseårsager, da. Det er jo veldig trist det. Han er jo bare 58 år, han er jo yngre enn meg. Men alt for glad i tapas han også. Så jeg trodde jo han var mye eldre enn meg, at jeg tippte han til å være 65, men jeg fikk nylig videre bare var 5 år. At han bare var 58. Men uansett, vi har i hvert fall blitt inviterte til å samles et sted. Og jeg har jo sagt at jeg kan ha direkte sendinger fra barer, men der vi skal ha direkte sendinger, eller der vi skal treffes i dag, ville det bare vært direkte uhøflig å ha en direkte sending ifra. Altså, du skal jo være sosial når du treffer venner. Og så kunne jeg jo heller ikke gjort noe særlig, tror jeg, for det ville vært så mye støy. Så nei, jeg tror fremover så kan det være greit å ta direkte sending rett etter at premieren på kaffebloggen er ferdig. Og på de dagene hvor det ikke er noen ting planlagt, så tar jeg en direkte sending klokka 8 også. Men den klokka 8 direkte sendingen, det blir en sånn ekstra når det passer. Fordi at den kan jeg ta fra en bar. Jeg kan ta det fra hvor som helst stort sett, men i morgen for eksempel så skal jeg ut med dame. Da kan jeg ikke ha direkte sending klokka 8. Men jeg kan ha rett etter kaffebloggene ferige, sånn, ja, på denne tiden her. I dag så var det vel 17.25, var det ikke det? Ja, selvfølgelig finner jeg det har litt med det å gjøre. Men ikke i dag. I dag er det de gamle vennene fra Baltasar, men i morgen er det jo det. På søndag så har jeg vel ikke noen planer når klokka er 8, så vi får se. Det er jo greit med faste tider, men jeg kan jo ikke binde meg opp til å være her hver eneste dag når klokka er både 5 og 8. Det blir litt vanskelig det. Men som sagt, jeg er ikke fremme for å ta en direkte sending fra en bar. Det går så bra. Altså, folk på barer i Spania har ikke noe særlig imot at de blir filmet. Dessuten så blir det jo ikke det. Det er jo, jeg filmer jo meg selv hvis jeg tar en direkte sending fra en bar. Jeg må bare drikke litt, jeg, for dette må komme i form til vi skal ut. Dele med andre damer. Det andre har damer som er så, på driten etter at det er nesten litt for mye av det gode. Men vet du, der også er det et barproblem. Det er en bar som heter El Tapea. Der traff de hverandre flere ganger i uka. Og så nå plutselig er den stengt, så den har ikke endret truffene på 14 dager eller noe sånt. Nå har jeg forsøkt å finne ut hvor i all verden hun holder hus da, gått rundt på baren i nabolaget. Til og med spurt han så drev baren før han som drev henne sist, for han også var jo kunde da. Nei, jeg finner meg ikke igjen. Er det det som er litt av problemet, at du er vant med å treffe folk på barer, og så... Men du vet jo hvor andre bor, så plutselig så står du på døren her også, altså. Men det har jo vært sånn at de vanligvis har gått hjem til henne, da. Kan det komme opp masse meldinger fra Finn her? Trenger spare.
spare noe til sikker. Han jo på Filippinene, han trenger ikke spare noe til sikker. Nei, men Sigurd kommer her i, ja, jeg vet ikke helt hva tid, til våren. Når det begynner å bli levelige temperaturer, så skal han i hvert fall være i, på Filippinen i 3 måneder i hvert fall. Men så er det vel kaldt i Norge på den tiden når han kommer tilbake igjen, så han reiser vel rett til Spania. Så blir det kanskje fine vår og sommer i Norge. Mange håper jo på det, mange tror at det skulle bli akkurat like fint som det var i fjor. Og ja, man får jo håpe at de har rett. Bøndene vil jo ikke ha det da, men det er jo en annen sak. Men folk flest har jo lyst på en fin sommer. Men ifølge værstatistikken så tror jeg ikke det har skjedd den eneste gang at det har blitt 2 fine somre på rad. Altså for eksempel, husker du 97, hvor fint vær det var? Helt utrolig. Husker du året etterpå? Det var vel da Aftenbladet skrev at, ut på høsten, at de konkluderte med at det hadde ikke vært den eneste fine sommerdag. Og 17. mai hadde vært veldig fine da. Men det var jo litt for tidlig til å kunne inkluderes i sommeren, så de rett og slett konkluderte med at det hadde ikke vært den eneste fine sommerdag. Rogalands Avis hadde en sånn reportasje på jakt etter solen. De hadde reporter og så reiste rundt og tok bilder av tåkedekket, du vet det. Det var jo meldt fint vær mange dager, men vet, havtåken, den kom jo inn og ødela alt. Det var en dag hvor han var i Egersund, ut på fergeterminalen. Du vet jo, der gikk jo Danmarks ferge fra Egersund, så tok han bilder der. Så sier han, se her, nå går det an å skimte solen gjennom tåkedekket. Så kanskje hvis du hadde tatt Danmarksbåten at du hadde fått sett solen. Nei, det var et katastrofår. Og det var også et par år siden også, så var det en ganske bra sommer hvor alle gikk rundt og trodde at det skulle bli like bra sommeren etterpå. Nå husker jeg ikke helt årstallet. Kan det være 2000 år? Nei, jeg tør ikke si årstallet. Men alle trodde i hvert fall at neste år så ble det like bra, men da var det jo sånn pøs, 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 det var nesten nedbørsrekord. Jeg håper jo at det blir en fin sommer i Norge, for all del. Jeg ønsker alle en riktig god sommer. Så håper jeg at bøndene får akkurat nok vatten til at avlingene blir bra. Ikke mer, bare akkurat nok. Ja, Finn blir nødt for å stikke av for å se resten senere. Ja, vi skal nok ha en kjekke kveld, Finn. Så, takk for du så på. Så, ja, jeg vet ikke om jeg bare skal avslutte, og kanskje snart. Det er det så mye mer å snakke om? Jeg har jo for så vidt fortalt det meste. I går så synes jeg var riktig fritt talende i kaffebloggen direkte. Den der dokumentarfilmen som jeg snakket om, Kampen om Hampen, den kom på den avlastningskanalen som heter ETV-bloggen på søndag kl. 22. Og så mandagsfilmen da, må jo nesten gjøre det, blir himmel og helvete. Det blir mandag kl. 22 på ETV-bloggen. ETV-bloggen med kaffebloggen heter kanalen. Altså, det holder vel å søke til ETV-bloggen. Men i kveld er det jo da lokale helter kl. 22 med California Uber Alles og Ingenting. Et kvarter før det så kommer del 6 i Piratradio-historien. Det er vel i all hovedsak det jeg ser. Nå kommer noe senere også. Kl. 23 kommer det mer om
EUs copyright-direktiv, artikkel 13. Og det jo nå i ferd med å bli implementert. Frankrike vil jo gjøre det allerede fra 1.1. av, men de kan vist ikke gjøre det før dette her, og så skal skje i Irland den 22. Er det noen som har fått med seg akkurat hva det dreier seg om, det der som skal skje i Irland? Altså, alle i hele Europa, altså ikke bare EU, men Norge og Schweiz og alle sammen har fått melding om at det blir forandring i alle reglene, personvernreglene og absolutt alt blir forandret fra den 22. på grunn av en forandring i Irland. Jeg har ikke klart å egentlig forstå hva det er snakk om, men det høres veldig alvorlig ut. Jeg sa jeg skulle ta med et innslag fra Computing Forever i dagens kaffeblogg, men jeg må si jeg glemte det, for å se om jeg kan huske på å ta med det i morgen. Da. Jeg har vist det før en gang, men ja, nei, prøv å få litt mer klarhet i dette her. Et eller annet dramatisk skal jeg få skje med internett den 22. Og da blir, så vidt jeg forstår, både linkteksten, artikkel 11, og uploadfilteret, artikkel 13, implementert i Frankrike som det første landet. Så får vi se. Knut sa i går i chatten at det med internett som er sex, det kom for å bli. Jeg håper Knut har rett. Men jeg vil jo anbefale allerede nå, mens vi har tilgang til internett, og så går så lasta ned en VPN-klient som heter NordVPN. Den er veldig billig. Og ikke sant, hvis internett blir utilgjengelig for oss, så får du gjerne ikke tilgang til å få lasta ned den VPN-klienten, så gjør det nå. NordVPN koster nesten ingenting. Ta så tegner jeg for 3 år, så er det nesten gratis per måned. Det er, og så er den så rask og god. Jeg sitter og ser NRK i full oppløsning på TV hver eneste dag, samtidig så jeg både streamer det hele, altså jeg, ingen problemer med, altså jeg bruker jo VPN på alle enhetene, jeg er jo i Norge på denne her med streamen her, dette streamer via norsk IP, norsk IP-adresse, jeg liker å holde meg til Norge, rett og slett skylder meg i Spania. Jeg innbilder meg at det gir flere seere i Norge i alle fall, hvis du har norsk IP. Jeg vet ikke, men jeg tror kanskje det er sånn. Det er fordi at hvis internett blir stengt, så er vi jo nødt for å bruke amerikansk IP. For å komme oss inn på Facebook og YouTube og hva som skjer med Facebook er ikke godt å si. Skal de slette alle europeiske kontoer? Jeg har lurt litt på om jeg skal innen den 22. nå ta oss og flytte bostedsadressen min fra Merida i Spania til Merida i Yucatan. Jeg kan jo bare hevde at det er en feil hvis noen lurer, for jeg har sett at det er ganske mange andre fra Merida i Spania som har gjort den feilen og klikket inn på at de bor i Merida i Yucatan. Men det er klart, det reduserer jo muligheten for å treffe venner som herifra byen da på Facebook. Men det ville vært en tragedie hvis hele Facebook-kontoen min ble slett og blokkert og sånt, altså det er jo så mye historisk materiell der at det ikke minst på YouTube også, altså det er jo så mye radio- og TV-historie. Kaffebloggen er så sin sak, den er jo ikke noe viktig, men radioarkivet, det vil jeg si er ganske viktig, og de forskjellige kanalene som inneholder historiske TV-opptak, de vil jeg også si at det er ganske viktige. Så det blir spennende å se
Jeg skal ta med det klippet fra Computing Forever i morgen. Og jeg glemte det rett og slett i dag. Jeg vet jo at repriser ikke så populært i kaffebloggen. Nei, men hvor lang tid har vi hatt det gående nå? 20 minutter. Hva kan Ove sier? Skal prøve å laste ned radioarkivet, sier Ove. Ja, du vet, snakk om radioarkivet. Jeg har lyst til å prøve å gjøre det helt om igjen. Jeg startet en helt ny YouTube-kanal. Spille inn alle programmene på nytt. Men i stedet for at de er 3 timer lange, så shopper de opp i 1 times filer. Og så, etter at de da er lastet opp, tar så bruker denne redigeringsfunksjonen til YouTube for å fjerne eventuelt copyright-problematiske elementer. For dette da ligger så mye der som uten lyd. Så det er 3 timer og 15 minutter lange filer, og så midt inni der så er det 1 sang av Bob Dylan, for eksempel, så blir det jo forbudt. Eller Dolly Parton, eller ja, hvem som helst, men før var det jo mye verre. Det har jo blitt en sånn stor forbedring nå. Altså nå kan du laste opp ting til YouTube, og du får... Du kan ikke tjene penger på den, men du får ingen blokkeringer. Men om dette blir forandret på når dette er en copyright-direktivet, altså den der artikkel 13 synes jeg er ganske skremmende. Og det er mange artister som ikke liker den heller, for du vet, de vil jo da få mye mindre spilling. Dere vet jo hvordan Pirate Bay fungerte. Det har jo vært... undersøkt, for Pirate Bay fungerte jo som en promotion-kanal for salg av DVD-er. Altså, du så filmen på en nedlasting du hadde gjort på Pirate Bay. Men det var ikke tilleggende med, det var ikke en cover, nei, det var ikke jeg kjøpte filmen. Jeg kan ta ett eksempel. Jeg har ikke drevet å laste ned fra Pirate Bay. Jeg... har drevet kjøpt stoffet mitt, men jeg kjenner jo folk som har gjort det da. Sønnen til en kamerat av meg hadde lastet ned en film fra Pirate Bay, en serie som heter Taken. Så den fikk jeg av faren til sønnen da, ga han til meg. Så det er en veldig bra serie, den må du se. Ja, det gjorde meg. Jeg har lyst til å se han om igjen. Hva gjorde vi da? Jo, vi drog ut til Corten Glees i Baderos og kjøpte DVD-plader. Så kom da noen på besøk til oss. Så viste jeg serien til de, 2 stykker. Begge to likte serien så godt at de gikk og kjøpte den. Så mange salg ble utløst av 1 pirat. Nedlasting på Pirate Bay. En veldig vanlig idé. Det fungerte mer som en sånn, ja, hvis du liker filmen så kjøper du en etterpåkanal. Ikke at de forsvarer Pirate Bay, altså, men jeg tror ikke det var mange som tapte mye penger på det i alle fall. Det var veldig sånn overdrevakker og det. Og etterpå den tiden så var det ikke noen sånn skikkelige tilbud, det var ikke noen Netflix eller noe, så noe måtte vi jo se på. Men jeg, som sagt, jeg kjøpte mine videofilmer, jeg klatter ikke med torrenter og sånt. Og jeg lastet ned noen torrenter, blant annet Bergensbanen fra NRK, det var jo torrent. Så det er ikke sant, en torrent nødvendigvis er ulovlig, det er en veldig, egentlig bra ting, måte å dele offentlig innhold på. Men ikke copyrighter innhold på da.
selv om det selvfølgelig fungerer bra for det også. En periode hadde vi dette som heter Popcorn Time. Det var jo veldig morsomt, holdt jeg på å si. Det var jo også en sånn, hei, bup, bup, bup. Hva jeg drikker? Cruz Campo. Verdens beste øl. Ølet fra Sevilla. Årsaken til at jeg gjør det så tidlig, at vi skal ut nå, skal gå om 12 minutter, må jeg i hvert fall i det minste avslutte sendingen for å klare dette her. Bør. Jeg må ha dusj og skifting av klær og sånt. Nei, vi skal ut på byen med en masse venner fra Bar Baltasar. Har blitt invitert på Facebook nå i kveld, så derfor at direktesendingen pågår nå i stedet for klokka 22. Nei, klokka 20. Men jeg har vel funnet ut at det er litt vanskelig å ha en direkte sending klokka 20 eller 19.45 hver dag også. Så jeg kommer nok til å satse på direkte sending rett etter kaffebloggen, og så på enkelte dager så kommer der sending klokka 20 også. Da gjelder det bare å trykke på den der bjellen unna der, sånn at den står og ringer, for da får du jo melding sånn. Jeg har sett at meldingen kommer sånn cirka 3 minutter etter at direktesendingen har startet. Så jeg får jo bare tomprater for meg selv de første minuttene. Det går jo greit. Hva er det vi snakket om eller ikke snakket om? Snakket litt om Kristelig Folkeparti i kaffebloggen i dag, og jeg må si, altså, jeg har jo hørt litt mer om det nå, og det er enda mer. Jeg vet ikke om det går an å bli mer sjokkert, altså, men det var en, er det Rokstad, han heter? Rokstad? Altså, den kan få seg til å si, ærlig talt, altså. Jeg håper at det ikke blir noe av den der regjeringen, men det blir noe i stedet. De har vist blitt enige. Og så har han Ropstad er jo helt fryktelig. Hva det var det han hette? Ja, Ropstad. Ja, han er helt fryktelig. Han er klar for at det snart er valg igjen. Jeg tror ikke Ropstad er noe bedre enn konfirmanten, altså. Altså, konfirmanten han er i hvert fall det minste, ifølge min teori, er i det minste homo. Og jeg føler at han har liksom oppført seg sånn hele veien. Og det er jo for så vidt bra at det er sånn et ekstremt parti, i det minste leder av en som er så outsider i forhold til det partiet står for. At det er min teori, det er ingen som har bevist at han er det, men jeg synes han oppfører seg sånn. Men altså, Bollestad, jeg ser bare ondskap i henne. Ondskap, ondskap og ondskap. Og Ropstad, han er så bukbevup, sier helt fryktelig. Jeg vil bare det der å si om det. Og dette skal da inn i regjeringen nå, det er... Så jeg vet ikke om jeg er glad for at konfirmanten forsvant. Jeg ville jo trodd i utgangspunktet at den dagen konfirmanten forsvant ville vært en stor dag for Norge og for norsk politikk. Og... Men dette ser ille ut. Og hva skal de forlange for oss å komme inn i denne regjeringen da? Altså, de holder jo på med den her abortparagrafen. Jeg husker ikke hva for en paragraf akkurat i øyeblikket da, men det er jo den der med sånn tvillingabort i all hovedsak. Det dreier seg om fosterreduksjon. Det dreier seg om, og så er det litt senere bort da det dreier seg om. Og i all hovedsak, 2C, sier
norsk fargeradio at jeg hørte at det, vet du hvor mange aborter det snakker om i året? Mindre enn 40. Altså så mye styr for mindre enn 40. Altså, men hvorfor er Kristelig Folkeparti så oppsatte på å bestemme over andre sitt liv? Altså, hvis folk ikke kan ha unger, så kan de ikke ha unger. Altså, prøv å sette dere litt inn i antinatalisme. Det er en veldig bra ting. Jeg er selv antinatalist. Og antinatalisme går først og fremst ut på å redusere smerte. Så for en antinatalist å begå et selvmord er en utenkelig tanke, for eksempel på grunn av at da påfører du pårørende smerte, så bli antinatalist. Men sett deg gjerne inn i hva annet det også innebærer. Der ligger en fil om det på den avlastningskanalen min på TV-bloggen. Der ligger det en film som heter Antinatalisme. Jeg synes det er en veldig bra ting, jeg. Men så er det Erna Solberg, hun går ut og sier «Pul så mye dere kan, men vil ha mer unger». Vil til og med at studentene skal få unger. Er det noe som i hvert fall ikke passer det å kombinere studier med unger? Det beste er jo ikke å få unger. Altså, det er bra for miljøet å ikke få unger. For færrest mulig unger. Jeg vet ikke hva hun tenker på, høyderne Erna. Jeg vet ikke hva jeg mener alt jeg sier, eller det er en helt annen sak. Men det der med antinatalisme, det er jeg, om jeg gjerne ikke er antinatalist, så er jeg veldig for antinatalisme. Det må jeg jo lov å si. Er det da noe mer å si? Ikke på Twitter, ikke på YouTube. Twitter har det ikke vært den eneste ting på i hele dag. Men det er jo ikke alltid det er så mye på Twitter da, men noen ganger er det veldig mye på Twitter. Men skal vi bare si at vi snakkes i morgen da? Kaffeblogg klokka 17.00 CET, og så direkte sending når den er ferige. Kaffebloggen blir vel på en sånn forhåndeligvis 20-25 minutter, av og til kortere og til og med, siden jeg nå heller viser disse her spesialtingene på ETV-bloggen. I kveld altså klokka 22, lokale helter, med California Uber Alles og ingenting, og et kvarter før det, del 6 av Piratradio-historien. Men det er altså på kaffe, eller på ETV-bloggen med kaffeblogg. Det er så vanskelig navn, jeg må forandre, men det blir lettere. Men det holder vel å søke etter ETV-bloggen, antar jeg. Spiste middags mens jeg kjette, ingen svarte. Plutselig var det slutt. Hvor kjettet? Ja, der. Du tenkte på. Ja, det var ikke noen som svarte. Du har rett, Sindre, det skulle vært flere som kjette. Men det du skrev om at det var dårlig lyd på denne nye radiostasjonen, det hørte så tåpelig ut at du ikke kunne bruke den på lommeradioen fordi at oppløsningen på sendingen var for dårlig. Det høres rett og slett tåpelig ut. Ja, jeg forstår du mener direkte skjedd på premieren. Nei, jeg satt også og ventet på flere innspill, men da kommer aldri noen. Men sånn er det. Folk får chatte så mye eller lite de vil. Jeg er glad for alle som chatter, og glad for alle som kommenterer, og glad for alle som trykker likes, og glad for alle som abonnerer, og ikke minst glad for alle som trykker på den der varslingsbjellen, så de får beskjed om når det er direkte sendinger.
Jeg er så glad i dere alle, holdt jeg på å si. Nei, skål. Nå må jeg avslutte, for nå er klokka 6:02 her. Så beklager jeg til alle som hadde tenkt oss å se direkte sending klokka 17. Nei, klokka 19:45 i dag, som ble annonsert til. Men dere får jo se opptak i stedet for. Det ble jo publisert som en vanlig YouTube-fil rett etter dette her. Ja, 32 kilobyte. Altså, hvis du har 44.000 som samplingfrekvens, så blir jo det ikke så bra. Ja, jeg sa klokka 20 i går, men i dag så sa jeg at den kom rett etter, så jeg sa ikke klokka 20 i dag. Jeg kan vel ikke ha forsnakket meg så kraftig. Nei, Sindre, jeg sa at direkte sendingen kom klokka rett etter premieren. Jeg sa at den normalt kom klokka 20, men jeg må ha sagt, ikke sant, jeg er jo mester på å forsnakke meg, jeg vet du. Det er plagende, altså. Du vet, jeg ser at jeg ikke liker å se mine egne kaffeblogger, men jeg ser det jo allikevel da. Og det er ikke på grunn av at jeg er flau. Altså, stemmen min, den høres helt like ut når jeg hører den i opptak som når jeg snakker. Jeg er kommet langt over det stadiet. Jeg har ikke noen sånne problemer. Men jeg synes det er så flaut å høre når jeg får snakke meg. Veldig ofte så oppdager jeg forsnakkelser når jeg redigerer, og kan legge på sånn. Da ser du at da stemmer ikke leppebevegelsene mine plutselig, og så hører du lydbildet blir annerledes, da retter jeg forsnakkelser, men det er ikke alltid jeg får gjort det. Vanskelig å høre nettbrettet mens komfyren står på. Mye damp når jeg koker asiatisk fisk. Ja, asiatisk fisk høres godt ut, Sindre. Vi skal også ha noe sånt i dag. På en av de plassene vi har tenkt å gå. Ja, vi skal jo treffes nå klokka 7 da. Og så når klokka 9 har vi vel tenkt oss å gå opp på den der asiatiske wokken. Og da skal vi ha vokka fisk og vokka grønnsaker, så det blir asiatisk fisk på meg og Endre og hele gjengen i dag. Det skal bli godt. Jeg tror ikke jeg gjør noe opptak, så dere får ikke se noe av det. Holder det privat, jeg tror det. Ja, er det noe mer å si da? Siste sjans på Twitter, ingenting på Twitter, ingenting på YouTube. Nei, men da tror jeg bare at jeg takker for i dag. Om jeg bruker strøm når jeg lager middag. Jeg har strømkomfyr, men jeg har også gasskomfyr, så litt mer innlagt naturgass her, så jeg bruker vel helst gass, men vi lager veldig lite middag hjemme, for å si det sånn. Vi lager mest middag ute. Det er lite det går på hjemmeprodusert mat her, altså. Sigurd er jo en spesialist på å lage mat når han er her. Da går vi nesten aldri ut og spiser, men jeg klarer ikke å lage like gode mat som Sigurd uten kalorier. Når jeg lager mat, så er det kalorier igjen. Jeg kan lage veldig gode mat. Jeg kan lage også for så vidt en rett som ikke er så kalorifull og setter fisk i form. Det var noe jeg lærte av Ingrid Espelid Hovik for mange år siden. Den er veldig bra. Ja, jeg gidder ikke ta oppskriften nå, men det er en av de som er virkelig bra. Jeg er egentlig ganske flink til å lage mat, ikke det, men
Jeg synes det litt stusselig å lage mat når det bare meg og Endre som skal spise den. Og så blir det ikke billigere. Altså hvis vi skal kjøpe en, alle råstoffene, så er det ikke billigere enn å gå ut og spise. Så derfor så går vi heller ut og spise. For det er rett og slett ikke lønnsomt. Nei, strøm i Spania, Sindre, det er i forhold til gass ganske dyrt, som vi bruker så mye gass vi kan. Varmt vattnet vårt, det er gassdrevet. Det er en sånn spiral som står i en gassflamme, så det går aldri tomt for vatten, sånn som en varmtvannsbereder gjør. Hvis mange dusjer samtidig, så går han jo tomt for vatten, men med det systemet vi har her, så går det aldri tomt. Det er alltid varmt vatten, så lenge du har gass. Og det går da på naturgass, og det koster en slikk og en ingenting. Og så hender det at jeg tenner til og med gassblusset her inne, for å få varme på kjøkkenet, men jeg synes det varmer litt dårlig. Det er ikke noe særlig varme i det. Men mindre koke, og da, ja, det er ikke så kult. Da blir så mye gass og damp og greier. Men T-lys, det varmer jo her når jeg skal ha direkte sending når det er kaldt. Men det skal jeg ikke ha i dag, altså, for dette nå skal jeg som sagt ut på byen og kose meg. Drikke en masse øl og ja, så skulle jeg ikke si at jeg skulle ikke forundre meg om det kan ende opp med karaoke og helt til slutt. Det er ikke helt utenkelig, men det er ikke planlagt. Men jeg kan se flere av de som skal være med da. Like veldig godt karaoke. Og det er jo lørdag i morgen, så det er ikke noe haste etter. Jeg kom på en ting jeg må si. Det var en ting jeg sa i dagens kaffeblokk, så jeg tydeligvis hadde misforstått helt. Jeg sa det at det så ut som at vi skulle få svaret på dommen allerede i neste uke. Men det var ikke helt det det var. På onsdag i neste uke skal retten samles og trekke seg tilbake. Og hvor lang tid det tar før det kommer noe dom i den saken, det er foreløpig fullstendig ukjent. Så beklager det jeg sa i dagens kaffeblokk, det var helt, helt feil. Helt feil. Nei, jeg drept meg ut der, men det går ikke an å forstå alt hele veien. Da. Så jeg har jo så det fulgt med så godt jeg kan nå, de siste dagene. Og jeg skal vel ikke påstå at det har vært bare spennende, det har vel egentlig vært tid og ganske kjedelig også. Og bare for å gjenta det en gang til nå, helt på slutten. I Norge er det jo sånn at du er skyldig. Nei, du er uskyldig til det motsatte er bevist. Og så er det det med beviser. Hva er det? Et indisium, et bevis? Nei, det er ikke det. Et bevis er litt mer håndfast. Men hvis du har veldig mange sånne indisiumer, da, sånn, hva er det greit da å dømme? Nei, ifølge norsk lov så er det ikke det. Du skal ikke dømme med mindre det er bevist. Så uansett hvor sannsynlig at det er at Jensen er skyldig, for det tror jeg at han er, men som sagt, som jeg sa helt i begynnelsen, hva jeg tror eller ikke tror er revnende likegyldig. Det krever bevis her. Og jeg mener at de har overhovedet ikke bevist det. Sindre sier at ja, driver rydde. Sindre er veldig aktiv med rydde for tiden. Driver hive på gamle medlemsblader, så ikke mye å samle på.
Jeg ser deg på Snapchat. Du og dine sorte bokser. Jeg er kjekt med Snapchat. Litt løye at høre at de kameratene dine ble sjokkert av at det var en gamling som var på Snapchat. Men ikke alene, det jo flere gamlinger på Snapchat, altså, det jo det, men de fleste gjerne ikke så enormt aktive. Nei, Snapchat jo typisk sånn ungdomsaktivitet, men jeg må være det også litt. Må jo det. Nei, nå må jeg rett og slett ta meg sammen og gjøre det jeg har sagt ganske lenge. Nemlig å slutte av. Da vil jeg bare helt til slutt minne om klokka 22 på ETV-bloggen. Da kommer lokale helter med California Uber Alles og ingenting. Og et kvarter før det, altså kvart på ti. Kvart på ti altså. Radio Pirathistorien del 6 og klokka 10. California Uber Alles med klokka 10, lokale helter med California Uber Alles og ingenting. Det var voldsomt så vanskelig det skulle være å huske å si da. Ja, det var mange som så på. Så tusen takk for det. Så velkommen tilbake i morgen. Premiere klokka 17 og direkte sending rett etter det. Sånn cirka klokka 17.20 eller 17.25 begynner vel direkte sendingen. Så nå skal jeg bare trykke på de rette knappene for å få avsluttet her, og det synes jeg faktisk var litt vanskelig, for jeg har liksom ikke klart å finne ut akkurat hva tid det skjer. Men da tror jeg at jeg tar sjansen.